Det vaskes og vaskes. Det viktig å holde vidt likehold, så at vi unngår smitten og spredningen for de eldre. Her på Coop Mega på Storåsenteret i Oslo er smitteverntiltakene de samme som de fleste butikker i hovedstaden. Men det kan jo være hvis man bor veldig nær at det kommer ett råd i for vår del, eller si det kommer ett råd i Asker og Bærum, og så kommer det ett råd i Oslo. Og så har vi kunder fra Asker og Bærum som er her, og så tenker de at men der er det sånn, og hvorfor er det ikke sånn her? Sånn sett så tenker jeg det er veldig bra at det er like råd, det er felles råd, det er det enkelt å kommunisere, og det er på en måte likt for alle. Matvarebransjen ønsker mer tydelighet fra helsemyndighetene for hvilke forholdsregler de og kundene skal ta. Og ikke minst nasjonale råd til alle butikker. I dag ble bransjen hørt. De har først og fremst reagert på at det er ulike tiltak som settes i gang rundt omkring i landet. Så de har kategorisert totalt 6 spørsmål som de ønsker svar på, og som vi da legger samlet ut på våre nettsider, sånn at alle får det samme svaret. Så det er det som er det nye i dag, og her er det en konkretisering av allerede gitte råd, men da er det med mål om at dette skal oppfattes likt over hele landet og i alle butikkene. God håndhygiene, ikke ta på matvarer som man ikke skal kjøpe, og kontantløs betaling er råd man skal følge. Og så var det det med å holde avstand til folk da. Hva er det du pleier å glemme? Hvis jeg møter noen, så kan jeg fort gi en klem plutselig, og så, ja, sånne ting da.